Og med oss i studio har vi et ekspertpanel bestående da av tatovør og historiker Tor Ola Svennevik, tatoveringsfjerner Markus Nøstdal, og i tillegg så har vi nå fått med oss tatoveringsartist og blogger Linda Rodal, også kjent som Electric Linda. Ja. Dere tre skal altså bestemme, dere skal stemme fram Norges minst gjennomtenkte tatovering. Vi har plukket ut noen finalister fra de innsendte bidragene, og da er det altså klart for første kandidat. Vær så god, kom frem her. Jon Daniel Størland fra Harstad. Ja. Ja. Og kan du vise frem tatoveringen din? Den tok jeg i 2005, 13 år siden. Da var det broren min som ringte fra Tromsø og sa det er tatoveringsfestival her, du må komme hit og få det tatovering. Jeg var student da, jeg måtte finansiere det her, selgte bilen, for til Tromsø. For på den festivalen, så igjennom de bøkene om hvilken tatovering ville jeg ha, men det var jo de her typiske tribals som alle har. Så jeg ville ikke ha noe som alle andre hadde. Så jeg fant den tatoveringen, så det var minst sannsynlig at noen andre ville ha. Greit. Nei, men da har juryen har sett den. Takk skal du ha. Takk. Vi skal få inn neste her. Andrea Kristine Kvist fra Sandefjord. Hei. Hei. Du har jo flere flotte tatoveringer. Hvilken er det som ikke er så gjennomtenkt? Portrettet på brystet. Det er av Christopher McCandless fra Into the Wild. Og det ligner ikke på han. Men du har nå en gang tatt den der. Hva var tanken bak? Han er jo fra Into the Wild, og han reiser ut i villmarka. Og altså, på reisen så er det veldig mange forskjellige verdier som er bakt inn i denne filmen. Så det er derfor jeg har tatovert den da. Ja, nettopp. Ja. Du har ikke lyst til å gjøre noe til en høyhalsagenser, sånn som Electric Linda har? Og bare... Nei, jeg har ikke vurdert det. Nei, ok. Nei. Takk til deg. Vi skal få inn neste mann. Angus Antonios Skarås fra Kleppe. Kom inn her. Velkommen, Angus. Vis oss din tatovering. Der har hun, ja. Ja. Der står det Dr. Angus. Ja, korrekt. Jeg er ingen gynekolog, men jeg tar gjerne en titt. Ja. Har du vært i et profesjonelt tatoveringsstudio og tatt denne tatoveringen? Nei. Nei, det har jeg ikke. Hvor har du vært? Det var hjemme hos meg selv. Ok. Det var en kompisgjeng som satt og snakket og hadde det kjekt i kveld og fant ut at «Hei, vi har en kompis som har investert i tatoveringsutstyr, så vi ringer han». Og da tatoverte vi jo med det her. Jeg har jo litt planlagt at jeg skulle ha Dr. Angus, men jeg ringer gynekolog, men jeg tør han en titt. Det var sånn last minute. Som du slang på der? Ja, vi fant jo det at for å være sikker på at det ikke skulle være stavefeil i gynekolog, så googlet vi det bare for å være sikker. Så vi skulle ikke gå på smellen der i hvert fall. Takk skal du ha, Dr. Angus. Så skal vi få inn neste mann her, Monica Ingebrigtsen. Velkommen hit. Hva er tatoveringen din og historien bak? Jeg har da en pin-up-kukk. Ja, det har du. Ja, så fortell, hva skjedde? Det som skjedde da, det var det at da samboeren min den gangen kom inn fra en hyttetur. Og da skjedde det litt diverse på den hyttetur som gjorde at vi var ikke samboer lenger. Og da var jeg... Ja, du var ikke med på hytteturen? Jeg var ikke med. Det var noen andre. Så da var jeg altså så lei dette utstyret som hopper ut og danser. Og lever sitt. Hans utstyr snakker Hans du nå? Hans utstyr, ja. Så da tenkte jeg at... da ble det sånn humorinnslag for hele settingen. Det er med strålende. Takk skal du ha. Monica Ingebrigtsen. Vi har de fire kandidatene her.
Juryen har brukt pausen til å diskutere de ulike kandidatene, og spørsmålet nå, Electric Linda, har dere kommet fram til en avgjørelse? Det har vi. Det har vært veldig utfordrende, altså. Det har vært vanskelig å finne en vinner, men etter at vi har tenkt ganske nøye gjennom dette her, så har vi funnet ut at vi har en vinner, ja. Ja, det er vanskelig å finne vinner selvfølgelig når det er så mange lite gjennomtenkte tatoveringer. Men dere har klart å bli enige om en. Det har vi. Og det er... Den aller minst gjennomtenkte av alle disse lite gjennomtenkte tatoveringene. Dr. Angus. Dr. Angus, gratulerer. Du får blomster. Du får gavekort på fjerning av tatovering. Kommer du til å få den fjernet? Jeg tror jeg benytter sjansen til å fjerne en annen. Du har flere? Ja. Ok, vi har funnet en verdig vinner i hvert fall, mine damer og herrer. Tusen takk skal du ha, Dr. Angus. Takk til deltakerne, og takk til dommerne.